Temaet vårt for de to bibeltimene som jeg har ansvaret for, er knyttet til oppstandelsesbudskapet i Bibelen. Og med det utgangspunktet så kunne vi jo ha lest både herfra og derfra. Jeg har valgt at vi skal finne fram apostlenes gjerninger og kapittel 17 som utgangspunkt for denne første timen. Og det blir vel ikke en utleggelse av apostelgjerningene 17 i den forstand, men her finner vi i alle fall et fornuftig utgangspunkt for det vi skal tale om. I apostelgjerningene 17 så er vi sammen med Paulus på hans andre misjonsreise, og han er kommet til Aten. Her venter han på noen medarbeidere som skal komme sørover fra Makedonia, og mens han venter på kjære brødre, så går han omkring i Aten og ser en masse forskjellige ting og snakker med mye folk. Og litt av det som skjer skal jeg få lese for dere nå. Vi leser to avsnitt, fra vers 16 til 20 og så fra vers 32 til 34. Og jeg henter ut disse to passasjene fordi det berører oppstandelsestemaet. Altså apostlenes gjerninger 17, fra vers 16 til 20, og så de tre siste versene i kapitlet 32 til 34. Og dette leser vi i Jesu navn. Mens nå Paulus ventet på dem i Aten, ble han opprørt i sin ånd da han så at byen var full av avgudsbilder, eller idoler står egentlig. I synagogen samtalte han med jødene og dem som dyrket Gud, og på torget samtalte han hver dag med dem han traff på. Noen av de epikureiske og stoiske filosofene ga seg i ordskifte med han, og noen sa, «Hva er det vel denne ordgyderen har å si?» Andre sa, han synes å være en som forkynner utenlandske guddommer. Tankestrek. Det var fordi han forkynte evangeliet om Jesus og oppstandelsen. Så tok de han med seg og førte han opp på Areopagos og sa, «Kan vi få vite hva dette er for en ny lære som du forkynner?» For underlige ting bringer du oss for øre. Vi vil derfor gjerne vite hva dette skal bety. Og så taler Paulus til dem, og så kommer reaksjonen. Men da de hørte om dødes oppstandelse, spottet noen. Men andre sa, «Vi vil høre deg tale om dette igjen.» Paulus gikk så fra dem, men det var noen som sluttet seg til ham og kom til tro. Blant dem var Dionysios, en av Areopagos dommerne, og en kvinne som hette Damaris, og noen andre sammen med dem. La oss be. Jesus, vi takker denne nydelige formiddagen. At vi er en mer til stede også i dette lokalet enn hva vi er i stand til å se. Og du, Herre, som er her, usynlig, men levende. Herre, vil du nå løfte dine velsignende hender over Framnes i dette øyeblikk. La barna som er under påvirkning av ditt ord akkurat nå få møte deg. Velsign henne som taler om deg til barna. Og de som har lederansvar. Og se også til oss som er her, både alle som skal sitte og lytte, og jeg som har det privilegiet å skulle betjene disse dyrebare menneskene ved ditt ord. Herre, la oss få merke stråleeffekten av din velsignelse. Så verner du oss denne konferansen fra sykdom og ulykker og alt vondt, og lar oss få oppleve en konferanse med evighetsbetydning, for noen i fellesskapet vårt. Amen. Den 18. juni
I året 1815 ble en merkedag i Europas historie. Det var dagen for slaget ved Waterloo, cirka 15 kilometer sør for dagens Bryssel, tordnet to mektige hærer sammen. Den franske keiseren Napoleon forsøkte å gjøre comeback, og han brakte først sammen med den britiske hærføreren Wellington, som så fikk støtte av en preussisk marskall som het Blücher, og det var da preusserne kom at Napoleon ble påført sitt endelige og etter hvert knusende nederlag. Slaget ved Waterloo, 18. juni 1815. Fra historien om det som skjedde denne viktige slagdagen, så fortelles det blant annet om et høydedrag som var av umåtelig viktig strategisk betydning. Og begge parter på slagmarken visste at den som kontrollerte dette høydedraget, sannsynligvis ville bli seierherren i det viktige slaget. Og historien forteller at tre ganger skiftet styrkeforholdet, og det var da Wellington og Blücher endelig inntok dette høydedraget, at seieren var sikret. Det store slaget var egentlig knyttet til ett bestemt punkt på slagmarken, og den som kontrollerte dette punktet var den seirende. Også i det kristne budskapet, i det Bibelen formidler oss av gode nyheter om Jesus og alt det han har gjort til vår frelse, så finnes det et slikt høydepunkt. Her sto det avgjørende slaget. Og den som gikk seirende ut eller sto igjen med kontrollen over dette punktet, ville være den som trygget seieren og fremtiden. Høydepunktet kaller Bibelen for oppstandelsen. Oppstandelses høydepunkt i Bibelen er både satt i forbindelse med et nakent kors og en tom grav. Bibelen forteller oss om en mann som så ut til å gå på sitt livs aller mest knusende nederlag, da han den lengste og mørkeste av alle fredager ble ført til treet, til korset, på dette høydedraget. Men det skulle vise seg at den fattige, avmektige, fornedrede og mishandlede enslige mannen var den som tre dager etter sto igjen som seierherren. Og 2000 år etter er det nakne korset og den tomme graven seierssymbolene, den korsfestede og oppstandende Jesus Kristus, gjorde opp for fortiden og har nå all framtid i naglemerkede hender. Det var på høydedraget, oppstandelsen, det endelige beviset kom. Da lenkene brast, og stenen ble veltet til side, og noen gikk inn og så graven er tom. Det var da seiersbudskapet ble proklamert. Han er ikke her. Han er oppstått. Gå og si dette til hans brødre, og gå så ut i all verden og forkynne evangeliet for alle folkeslag. Det er til dette høydedraget vi skal i disse to bibeltimene. Kanskje ikke for å se så mye tilbake på det som skjedde da den ene sto opp fra de døde, men ved å gå hit
finner vi det beste utgangspunktet for å se framover mot de virkningene dette skal ha for alle dem som velger å tro på Jesus og følge han gjennom tiden, tvers gjennom dødsbeltet og så inn i en strålende evighet som langt overgår denne nydelige Hardanger onsdagen her på Framnes. Og det var til dette høydedraget Paulus også tok atenerne med, slik vi leste det her i Apostelgjerningene 17. Ifra kapittel 16 til 18 i Apostlenes gjerninger får vi høre hvordan evangeliet første gang blir forkynt på europeisk jord. Det begynte i Filippi, nordøst i Makedonia. Det fortsatte i Thessaloniki og Berøa. Og så når evangeliet ved Paulus' tjeneste for første gang den store staden Aten. Paulus rusler omkring på torget og i gatene, besøker synagogene og samtaler med mennesker. Ikke først og fremst om det som lå dem på hjertet, men om det som lå han på hjertet, nemlig formidle nyhetene om Jesus. Hvis du fulgte nøye med i det jeg leste, så kan det være du fikk den tanken at Paulus må ha prekt ganske uklart og tåkete i Aten. For noen som hørte Paulus forkynne, de sa følgende. Hør på dette, vers 18. Noen av de epikureiske og stoiske filosofer, epikureere, det er de som ikke tror på noen tilværelse etter døden, og derfor så er epikureerne opptatt med å nyte mest mulig av livet og verden og denne verden, for det er jo slutt når vi dør. Den filosofien har ikke avgått ved døden. Stoikerne, det er de som tilber fornuften sin, tanken og bevisen og intellekt og logikken, og sier «Jeg bøyer meg ikke for annet enn det jeg kan forstå med min fornuft», og stoisk ro er liksom å finne ro i det fornuftige. Det har ikke avgått ved døden det heller. Paulus gikk i klinsj med begge de to gruppene, og så begynte ting å skje. Noen sa, «Hva er det vel denne ordgyteren har å si?» Det ville de sikkert sagt når de hørte på meg også. «Hva er det denne ordgyteren har å si?» Så han brukte tydeligvis mange ord, også Paulus. Men så er det noen som sier, «Andre sa», står det, «han synes å være en som forkynner utenlandske guddommer, flertall. Hva i all verden er det Paulus har prekt, som gjorde at atenerne fikk en følelse av at her kommer det en mann og forkynner flere nye guder? Det er jo merkelig, for Paulus forkynte jo ellers alltid en sann, evig, usynlig Gud, og det er ingen andre guder uten den ene. Hva i all verden er grunnen til at de trodde han forkynte utenlandske guddommer? Jo, det hjelper Lukas oss som har skrevet dette her til å forstå, for det står en tankestrekk. Det var fordi, står det. Det var fordi han forkynte evangeliet om Jesus, det er et hankjønnsord, og Anastasis, det er et hunnkjønnsord. Jesus betyr frelser, og Anastasis betyr oppstandelse. Men de hadde jo ingen peiling på oppstandelsesbudskap i Aten. Så når de hørte om Jesus og Anastasis, så tenkte de Jesus, det er sjefsguden, og Anastasis er sikkert kona hans. Akkurat som Zeus og Hera. Hva er dette for noen nye guddommer? Og så forkynner Paulus budskapet om Jesus og oppstandelsen. Men det er jo ikke slik at Jesus er gift med oppstandelsen, eller Anastasis. Det er budskapet om Jesus som ble gitt døden i vold, men som oppsto fra de døde. Det vi skal merke oss, det er når Paulus altså for første gang
kommer til en ny stor by, så preker han ikke om hva som helst. Han preker om Jesus og om oppstandelsen. Om personen og seierherren, og om høydedraget der den endelige seieren ble vunnet. Det trenger vi å holde høyt, også i et etterkristent Norge. Vi er ikke i stand til å preke om alt mulig som ligger alle slags mennesker på hjertet i vår tid. Det prøvde ikke heller Paulus på i Aten. Men han kom med en dagsorden som var gitt han fra Gud i himmelen, og forkynte Jesus og oppstandelsen. Hvordan gikk det? Ja, det var jo det vi leste om i de tre siste versene her. Han fikk tre reaksjoner. Noen spottet, står det. Blasfemia er ordet som er brukt. Altså, noen ga høylytt og tydelig og klart uttrykk for at dette der måtte han dra tilbake til landet med. Komme til Aten med slikt prat. Noen spottet. Noen hørte. Og det er merkelig når en begynner å virkelig høre fra Bibelen og evangeliet, så vekker det som regel et eller annet inni den som hører på en åpen måte. Og de sa, vi vil gjerne høre mer om dette. Vi kunne kalle de for interesserte, eller åpne, eller positive. Her var det muligheter, liksom. Vi vil høre deg igjen om dette. Og så står det om en tredje gruppe. Men noen av dem kom til tro, står det. Hvordan kom de til tro? Jo, troen kom krypende inn gjennom ørene, og så krøyp troen opp gjennom tankene og helt ned i hjertet. For troen kommer av det budskapet du hører, i alle fall hvis budskapet du hører er Kristi ord, eller om Jesus og oppstandelsen, som vi leste her. Det ordet har en egen evne til å vekke tillit, til å skape tro, til å åpne øynene og til å gi nytt liv. Noen av dem kom til tro. Her må vi stoppe litt. Se på disse tre flokkene. Noen spottet. Noen sto på armelengdes avstand, litt skeptiske, men samtidig åpne. Og noen sto med fremrakte hender og sa, takk Gud for Jesus. Nå har jeg lyst til å spørre, i hvilken av de tre flokkene finner du dine ansiktstrekk? For du står i en av de flokkene, du også. Enten du er den yngste som sitter her og så vidt har fylt 13, eller du er den eldste her, og hvor gammel du er, det vet jeg ikke. I en av disse tre flokkene finnes dine ansiktstrekk. Hvor er du hen? Hva er din innstilling til budskapet om Jesus og oppstandelsen? Spotter du? Sannsynligvis er det ikke mange av dem her. Da bruker du ikke en strålende onsdag på en bibelkonferanse på Framnes. Kanskje står du med armelengdes avstand til det hele og sier, jeg vet egentlig ikke. Det høres på en måte positivt ut, men jeg kan jo ikke akkurat leve på andres overbevisning heller. Du er sånn på vent eller litt usikkert. For 3-4 år siden, da du som er tenåring var 8-9 år, tenkte ikke du sånn. Da sang du, ja, nå vet jeg hva jeg vil følge Jesus. Men nå er du 13 eller 15, og nå tenker du annerledes om det enn du gjorde før. Og det er ikke noe galt. Det betyr ikke at du trenger å ha drevet langt bort fra Jesus, selv om du begynner å tenke annerledes om Jesus enn du gjorde før. Vi kan jo lett tenke sånn at når jeg plutselig blir litt sånn skeptisk og spørrende til det hele, så er jeg sikkert på vei bort fra Gud. Det er ikke det det betyr. Det betyr bare at du er i ferd med å bli voksen. Det betyr at du må gjennom dette der fra barnetro, der du støtter deg på andre, til det å stå på egne bein og si på en ny måte, ja, nå vet jeg hva jeg vil. Men det der er en prosess. Og du som er der, du står helt riktig plassert hvis du står med ansiktet vendt mot Jesus og ørene åpne for budskap om han. Da finnes det nemlig en vei fra de som ville høre mer
til de som kom til tro og som sa, nå ser jeg det, nå vet jeg det. Jeg var knapt 16 år da jeg fant veien liksom over fra avhengigheten av andre til å komme på plass og sa, nå er dette mitt. Tenk om denne bibelkonferansen kunne være en sånn skrittovergang for et par av dere tenåringer. Du havna i den tredje flokken og sa, nå vet jeg hvor jeg hører hjemme, og her blir jeg. Hvor finner du ansiktstrekkene dine igjen? Du som er kommet lenger enn tenåring, hvor er du hen? Du er ikke fremdeles skeptikeren, er du det? Så bra du er her, for det du hører kan føre deg over og gjennom til trygg, levende, overbevist tro. Hva forkynte Paulus i Aten om Jesus og oppstandelsen? Ja, lite grann vet vi hvis vi leser den talen som er imellom de to avsnittene jeg leste. Men jeg velger ikke å gå inn i det. Jeg velger bare å si, Paulus forkynte om Jesus og oppstandelsen på den måten som et samlet Nytestamentet hjelper oss til å forstå det. Og resten av denne timen, pluss hele timen på fredag, skal være et lite oversiktsbilde over en viktig sak i det store oppstandelsens budskap, nemlig den første oppstandelse. Og du som vet hva dette er for noe, du må bare senke skuldrene og ta det til deg, for bløtkake smaker like godt i år som i fjor. Og du som ikke helt vet hva det betyr, du må sette deg til bords og spise bløtkake for første gang. Og jeg lover deg, hvis du spiser, at det kommer til å smake såpass bra at du gjerne tar et stykke til når du kommer neste år. Den første oppstandelse. Hva er dette for noe? 1. Bibelen taler altså ikke om én oppstandelse. Den taler om to oppstandelser. Og det er det første grunnleggende viktige. Bibelen taler ikke om én oppstandelse, men om to. Og da tenker jeg altså ikke på Jesu oppstandelse og så vår oppstandelse. Nå snakker vi om menneskenes oppstandelse. Ikke én, men to. Hvis vi altså tenker at alle mennesker skal stå opp på den siste dagen i historien, og når alle mennesker står opp til slutt, så er alt slutt. Du som tenker sånn, du må følge godt med nå. For sånn taler ikke Bibelen. Den taler ikke om én oppstandelse på den siste dag. Den taler om to oppstandelser. Og det skal jeg prøve å veilede litt inn i akkurat nå. Og da hjelper det ikke hva John Hardang sier med sine ord og sine tanker. Da får vi lese litt hva som står i Bibelen. Nå blar vi fram til boka før apostlenes gjerninger, Johannes evangeliet, og kapittel 5. Der er et strålende avsnitt fra vers 24 og fram til vers 29. Og det har jeg lyst til å lese og så gi en par kommentarer på. For der finner vi to uttrykk brukt mot slutten, som setter navn på disse to forskjellige oppstandelsene. Men vi begynner i vers 24. Et strålende løfte, et av de fineste i hele Bibelen, om hvordan en fordel i det evige liv eller blir et Guds barn. Og det er Jesus som sier det, så vi kan være ganske trygge. Sannelig, sannelig sier jeg dere, den som hører mitt ord, og det er det du gjør nå, og tror han som har sendt meg, hvis altså det skjer at du hører og kommer til tro på det du hører, han har evig liv. Det evige livet utdeles altså ikke etter døden. Du må ta imot det evige livet før døden, og hvis ikke du tar imot det før døden, så tar du aldri imot det. Det evige liv, det utdeles nå, gjennom det du hører og griper i tillit og tro. Han kommer ikke til dom, men er gått over fra døden til livet. Det viktigste av alt er altså allerede skjedd her i tiden. Og så fortsetter Jesus. Sannelig, sannelig sier jeg dere, den time kommer.
og er nå. Altså det Jesus nå forteller, det er situasjonen allerede. Den time kommer og er allerede nå. Da de døde skal høre Guds sønns røst, og de som hører skal leve. Det handler om det som skjer med mennesker, for eksempel en onsdag som dette her. Når vi hører om Jesus og kommer til tro på det, tar imot Jesus og går over fra døden til livet. De døde, det er altså mennesker som ikke har del i det evige livet. De er ikke frelst, men så får de høre, og så frelses de gjennom det budskapet de hører. Sånn er det nå, og sånn har det vært i 2000 år. Og så forklarer Jesus litt om det, som jeg skal ikke kommentere mye, bare lese det. For like som Faderen har liv i seg selv, slik har han også gitt Sønnen å ha liv i seg selv. Altså det er Jesus som kan dele ut det evige liv, det er det det betyr. For han har gitt ham makt til å holde dom, fordi han er menneskesønn. Også de som sier nei takk til det hele, skal en dag få med Jesus å gjøre. Men da er han dommeren, ikke frelseren. Og så kommer det. For nå er det noen som undrer seg litt over at to oppstandelser, ikke én. Og sier Jesus, undre dere ikke over dette, sier han. Utropstegn. Ikke lur så veldig på dette, bare hør. Undre dere ikke over dette, for den time kommer. Og nå sier Jesus ikke at den er nå. Nå sier han den time kommer, framtid. Da alle de som er i gravene skal høre hans røst, og de skal komme ut. Den største vekkelsen i denne verden blir altså vekkelsen på gravplassene. Da de som er i gravene vekkes til livet og kommer ut. Og så kommer en tankestrek, og nå er vi ved det som er hovedpoenget mitt. De som har gjort det gode til livets oppstandelse. Men de som har gjort det onde til dommens oppstandelse. Og der har du to forskjellige navn. Livets oppstandelse, det er altså solsiden, den lyse siden i det store oppstandelsens budskap. Livets oppstandelse. Og så skulle vi jo kanskje ha tenkt at når det ene heter livets oppstandelse, så skulle det andre hete for dødens oppstandelse, men det gjør ikke det. De som ikke gjorde det gode, står det, kommer ut til dommens oppstandelse. Det er noen som oppstår til liv, og det er noen som oppstår til dom. Og det er skyggesiden, det er natten i oppstandelsesbudskapet. Ikke én oppstandelse, men to oppstandelser. Det er det ene vi skal merke oss. To oppstandelser, ikke bare én. Og kanskje jeg også skulle få sette to andre ord på disse to forskjellige oppstandelsene. I Matteus 22 samtaler Jesus med en gruppe mennesker som kaltes for saddukerne. Og kjennetegnet på saddukerne var blant annet at de trodde ikke på noe liv etter døden, og dermed heller ikke på noen oppstandelse. Og Jesus begynner å diskutere litt med dem, og så stiller de et spørsmål, en sånn tenkt situasjon, den går jeg ikke inn på. Men så sier Jesus til disse skeptikerne til oppstandelsen, vers 31. Men når det gjelder de dødes oppstandelse, har dere da ikke lest det som er talt til dere av Gud, som sier, «Jeg er Abrahams Gud, og Isaks Gud, og Jakobs Gud». Han sier altså ikke, jeg var Abrahams Gud, og jeg var Isaks Gud. Han sier, jeg er. Gud er ikke de dødes Gud, Gud er de levendes, sier Jesus. Det uttrykket du skal merke deg er det første i vers 31, dødes oppstandelse. Og det betyr generelt at alle mennesker skal oppstå, og det korresponderer med dommens oppstandelse. Det er skyggesiden av oppstandelsesbudskapet. Hadde vi derimot gått til Filipperbrevet, kapittel 3 og vers 11. Det skal jeg bare sitere. Da har Paulus framstilt at alt det han før hadde da han ikke var en kristen, nå ser han på det som en skraphaug alt sammen.
Men etter han møtte Jesus og fikk del i den nye budskapet og den nye rikdommen, så sier han, all rikdommen min har jeg nå fått i Jesus. Og som det siste han nevner i alt dette nye han har fått del i, som han kaller for sitt, det er vers 11. Om jeg bare kunne nå fram til oppstandelsen fra de døde. Og det er et annet uttrykk. Hør på disse to uttrykkene. Dødes oppstandelse. Oppstandelsen fra de døde. Det siste betyr jo at døde oppstår. Døde i sin alminnelighet. Men det første, oppstandelsen fra de døde, betyr at én eller noen står opp, men ikke alle. Og det er den lyse siden. Livets oppstandelse, eller oppstandelsen fra de døde, det er det du og jeg skal fokusere på. For det er dette som heter den første oppstandelsen. Dette andre blir den endelige, eller den siste. Og jeg skal ikke si så mye mer om dette siste, berøre det bitte lite grann, men ikke si mye. Hvis du vil ha enda et bibelavsnitt bare for å bekrefte hvor nytt dette var for disiplene, for dette hadde de ikke peiling på. Alle disiplene til Jesus, de hadde jo hørt at døde skulle stå opp. De visste at det var noe som hette dødes oppstandelse. Men i en anledning så begynte Jesus å snakke om dette andre, oppstandelsen fra de døde. Og da lurte de fælt, for det hadde de aldri hørt før. Jeg skal bare gjøre deg oppmerksom på hvor det står hen. Det står i Markus 9. Det kapitlet, Markus 9, det begynner med å fortelle om den dagen Jesus tok tre av disiplene sine med opp på et høyt fjell. Og så står det at han ble forklart for øynene deres. Ansiktet hans strålte som solen, og klærne hans skinte som mye finere enn nyvaskede klær. Og de forsto, han er fra himmelen, ikke fra jorden. Og så samtalte han til og med Moses og Elias. Og Peter, han liksom flippet helt ut, og han tenkte, mester sin, det er utrolig godt å være her. Det er jo bedre enn bibelkonferanse, så la oss bygge. Men Jesus, han gjorde han litt. Og så er de på vei ned igjen. Ikke si noe om dette, sier Jesus til noen. Det dere har sett og opplevd nå, ikke snakk om det til andre. I alle fall, ikke si noe om det før menneskesønnen er oppstått fra de døde, sier han. Og disse som var fulle av inntrykk av det de hadde sett og hørt i den himmelske samtalen og var overveldet, det var nesten som de glemte alt sammen. For så står det i vers 9, hør på dette her. Da de gikk ned av fjellet, bød Jesus dem at de ikke skulle fortelle noen hva de hadde sett, før menneskesønnen var oppstått fra de døde. De holdt fast ved dette ordet, og de talte med hverandre om hva det er å oppstå fra de døde. For det hadde de aldri hørt før. At én skulle oppstå, men ikke de andre, det var noe helt nytt i oppstandelsen. Og det er dette som på en måte er Nytestamentets store oppstandelsesbudskap, og som berører oss som vil høre Jesus til. Jeg rekker en hovedsak til, to. Mellom de to oppstandelsene ligger en periode på minst 1000 år. Hørte du det? Det er ikke bare at de er forskjellige i innhold, men det ligger en tidsavstand mellom dem. Oppstandelsen fra de døde, livets oppstandelse, den vil foregå før en periode på 1000 år, vi kaller det for tusenårsriket, og det er en periode i vår verden som hører framtida til. De andre døde blir ikke levende igjen før de 1000 år er til ende. Ja, men det er jo viktig å vite om. Så vi plasserer det ene og det andre der det hører hjemme. Minst 1000 år. Nei, tenker kanskje noen, det har jeg nå aldri hørt før. Nei, men da kan det være du aldri har hørt noen tale om åpenbaringsboken kapittel 20. For der står det i klartekst.
Og nå skal vi lese det sånn som det står, i Bibelens tredje siste kapittel. Noe av det jeg leser nå er litt vanskelig i detalj, så det skal ikke vi bry oss så mye med, men hovedsaken får du tak i. Vers 4 i Åpenbaringen 20. Det er Johannes som får se noen ting, og så sier han, «Jeg så troner, og de satte seg på dem, og det ble gitt dem makt til å holde dom. Og jeg så deres sjeler som var blitt halshogd for Jesu vitnesbyrds skyld, martyrer altså, og for Guds ords skyld, de som ikke hadde tilbedt dyret eller dets bilde, og som ikke hadde tatt merke på sin panne eller hånd. Hør nå. De ble levende og hersket sammen med Kristus i 1000 år. Men de andre døde ble ikke levende før de 1000 år var gått. Og så sier Johannes konklusjon. Dette, nemlig dette som skjer før de 1000 år kommer, dette er den første oppstandelse. Og det er på en måte sluttstreken for den første oppstandelse. Og så er Johannes så overveldet av det han ser, at han bryter ut. Salig, sier han, lykkelig, heldig, overlykkelig, salig og hellig er den som har del i den første oppstandelse. Over dem har den annen død ingen makt. Så dette er altså livets, framtidens, den første oppstandelse. Mellom de to oppstandelser ligger en periode på minst 1000 år. Og hvis denne timen nå ikke skal ende i en viss forvirring, dette henger litt i lufta, så skal du få nøkkelen til å få tak på dette med den første oppstandelse. Og nå skal jeg gi deg nøkkelen, og så skal jeg bruke den i timen på fredag. Og tar du denne timen pluss fredagstimen, så har du det. Men nøkkelen, den kommer nå. 1. Korinterbrev, kapittel 15. Det kapitlet kalles jo for oppstandelseskapitlet, så det skulle ikke overraske noen at her står det om oppstandelsen hele veien. Det Paulus snakker om i det kapitlet er altså livets oppstandelse. Den lyse siden, i alle fall i stor grad, av oppstandelsesbudskapet. Og se nå på vers 22 og også 23. For like som alle dør i Adam, det går vi bare forbi, alle mennesker er under syndens og dødens lov, like som alle dør i Adam, slik skal også alle bli gjort levende i Kristus. Og her snakker Paulus om de kristne, om de troende. Alle skal bli gjort levende i Kristus. Og så kommer det, vers 23. Men vær i sin egen avdeling. Det betyr altså at den første oppstandelsen består av flere avdelinger. Vær i sin egen avdeling. Og når Paulus bruker uttrykket avdeling, så sikter det blant annet tilbake til den jødiske innhøstningen. Altså måten som jødefolket, ifølge Moseloven, skulle høste hvete, fiken, oliven, eller hva det var for noe. De skulle ikke høste alt inn på en gang, de skulle gjøre de forskjellige avdelinger. Nå skal du få høre det til slutt, hvilke avdelinger det handlet om. Først skulle de ta inn noe de kalte for førstegrøden. Det var bare en liten del av innhøstningen, og den skulle bæres fram for Guds ansikt som en slags takkegave, en høsttakkegave. Tenk at vi har fått lov å høste enda en gang. Førstegrøden. Førstegrøden fortalte altså at nå kommer det snart mye mer. Og kvaliteten på førstegrøden fortalte hvordan kvaliteten på hele avlingen er. Så det var både et varsel og en kvalitetsprøve. Og så sender husbonden hele staben av høstfolk ut.
Og så gjør de avdeling 2 hovedinnhøstningen, eller hovedhøsten. Nå skulle nesten alt sankes inn. Det var fullt arbeid dag og natt, og ladene skulle fylles. Hovedhøsten. Men, sa Moseloven, dere må ikke ta alt. For ute ved kantene av jordene, der skal dere la stå litt tilbake. Det er nemlig en del som er fattige blant dere. De har ikke egne jorder. Og når høstfolken er ferdig, så skal de fattige få lov å gå ut på jordene og sanke sammen det som høstfolkene har latt stå igjen. Husker du Ruths bok? Rutt var ute på etterhøst. Det var det som sto igjen for de fattigste av de fattige. Vær i sin egen avdeling. Se nå på vers 23. Kristus er førstegrøden. Oppstandelsen er altså i gang. Den har begynt. Jesus er oppstått fra de døde. Førstegrøden er allerede for Guds ansikt. Varsler at nå kommer det snart mer. Og kvaliteten på Jesus ved Guds høyre hånd i dag er den samme kvaliteten som alle de skal ha som kommer etter. De skal altså være lik Jesus. Samme kroppen og like reine og det samme fine sinnelaget. Kan tro englene er spent. Deretter skal de som hører Kristus til, ikke de andre, men de som hører Kristus til, bli gjort levende ved hans komme. Det er hovedhøsten. Det er når alle de kristne, når Jesus kommer og henter sine, blir hentet med til himmelen. Den store hovedhøsten. Vers 24. Deretter kommer enden når han overgir riket til Gud og Faderen. Det er altså noe etter. Og det vi leste i Åpenbaringen 20 er det som kommer etter. Det skal nemlig komme en kort tid etter Jesus har hentet sine her i verden, som heter den store trengselen. Det skal være en periode på 7 år, og 3,5 år blir det verste. Men også da, når det vil koste livet å bekjenne sin tro på Jesus, vil det være noen som påkaller Herrens navn og blir frelst. Og har det vært vanskelig å være kristen nå, så skal det å bekjenne troen på Jesus da bli helt forferdelig. Det skal være de fattigste av de fattige. Men Herren skal høste noen inn, også fra trengselstiden. Og her har du avdelingene. Førstegrøde, hovedhøst og etterhøst. Dette er den første oppstandelsen. Begynner du å se det nå, hva det handler om? Men vi trenger en hel time til for virkelig å få tak på det. Og det skal handle om på fredag, det er litt mer om førstegrøden, en god del mer om hovedhøsten, og så litt til slutt om etterhøsten. Dette er den første oppstandelsen. La oss be. Jesus, vi vil takke for dette strålende budskapet i Bibelen. Oppstandelsens budskap. Og jeg ber deg, Jesus, at dette måtte varme hjertene som har hørt det før. Og måtte forklare for de hjertene som aldri har sett det, eller hørt det, eller fått tak på det. Og vi ber, Herre, la oss bli i himmelen sammen, vi som var det her på jord. Amen.